siden dette nå er tredje gangen, så begynner vi nesten å si at det er en tradisjon. Nå skal jeg se om jeg klarer å få denne her på meg, for den var en litt annerledes mygg enn det jeg har hatt før. Sånn, for dere bare se hvordan det får bare se vekk på hvordan det her ser ut. Det er alltid kjekt å få anledning til å komme her på møtene til foreningen To Foreldre. Det arbeidet som dere gjør, det er jeg spesielt opptatt av, og jeg synes det at det er viktig for meg, både som når jeg har vært politiker og som statsråd, å benytte anledningen til å kunne få lov til å møte dere, og få lov til også å være her i kveld. Det er jo et høyst aktuelt tema, spesielt i dag. Jeg våkna i dag tidlig til overskriftene om at Hornet kom igjen til å gå på et nederlag i Stortinget med forslaget om delt foreldreskap. Nå gjenstår det å se hvordan det utfallet på det kommer til å bli. Det kommer litt tilbake igjen til. Men det tema som er høyst aktuelt, det er jo likestilt foreldreskap. Og i det arbeidet som jeg har jobbet for, som politiker, så har det vært viktig å anerkjenne begge foreldre som en viktig omsorgsperson for barna. Og når vi snakker om delt foreldreskap, eller delt bosted, så vil jeg si at det handler mest av alt om delt omsorg. Det handler om å anerkjenne begge foreldrene som en viktig omsorgsperson, men ikke minst så handler det om barns beste, og barns rettigheter og barns rett til begge foreldrene. Det som dere vet, så har jeg hatt et spesielt engasjement for dette, og jeg har lyst først bare for oss å orientere dere litt om det arbeid som jeg holder på med nå. Og når jeg var her i fjor og delte ut pris, så varslet jeg allerede da at det kom en høring på flere saker som går på likestilt foreldreskap. Og det sendte jeg vel ut i juni i fjor, og det ble noen ganske mye skriverier, og veldig mye av debatten, den gikk på delt bosted. Men i det høringsbrevet som regjeringen hadde ute på høring, så var det fire forslag som ikke har blitt så mye debattert. Det gikk på flytting, det gikk på foreldreansvar, hvis ikke du bor sammen med mor på fødselstidspunktet, og ikke minst så går det også på samværssabotasje. Og det er jo flere tiltak som dere som organisasjon har vært veldig opptatt av. Så kom det mange høringssvar som vi har brukt tid på å gå igjennom. Og jeg skulle veldig gjerne i kveld ha sagt det dere utfallet av det, men det kommer i løpet av korte tid. Regjeringen har konkludert, og jeg vil si at jeg er veldig fornøyd med det som regjeringen har klart å lande på. Samtidig som det tar en tid å skrive en sånn proposisjon, det er mange ting som skal inn i den proposisjonen, før den skal da fremmes for Stortinget, og det jeg tror dere kommer til å bli fornøyd. Så vil jeg alltid nok si at du kan gå litt lenger og litt lenger, men dette er et tema som det trenger litt lang tid for å bleikes på, men jeg kan forsikre dere om at jeg tror det blir et bra forslag til endringer i barneloven som blir fremmet når dette skal bli fremmet. Men utenom det så har jeg også jobbet med å fremme forslag nå om å endre tidsfristene i farskap. Det er en sak som nå ligger i Stortinget. Vi har sendt det på, sist uke, på høring endringer i bidragsordninger, og spesielt på de som har bidrag for de over 18 år. Det er fordi at vi ønsker å ha bidragsregler som blir oppfattet som rettferdig. Det er det også, spesielt for de over 18 år, er det flere tiltak på det at NAV kan etterspørre om utdanningsinstitusjonen som den ungdommen går på. Det at ungdommen sin egen inntekt når du er over 18 år skal telle mer med. Det går på endringer på storbedriftsfordeler hvis du har flere barn i husholdningen. Og ikke minst et annet viktig tema i det som er på høring nå, så går på muligheten for motrekning hvis det viser seg at du klager på et vedtak, eller du får et vedtak fra NAV, der du i dag er nødt til å bli enig med bidragsmottaker om dette, eller hvis ikke du blir enig, så må du altså da gå til namsfogden, er det vel det heter. Det at du nå skal kunne få motrekne det er jo et viktig bidrag. Så jobber jeg jo med
deling av foreldrepermisjon, spesielt opp mot fedrekvoten, hvis det et samlivsbrudd. Vi vet at det familier som har blitt enige om fordelingen av foreldrepengeordningen, og så blir det et samlivsbrudd, og i dagens ordning så går den foreldrepengeordningen da direkte til den som samværsforeldre, og ofte så det mor når du da har, når barnet liten. Men vi vet også det at du kan ta ut foreldrepengeordningen i løpet av 3 år, og at den far for eksempel kan ta den foreldrepengen eller fedrekvoten sin utover i siste del av dette. Og det forslag som jeg mener med å gjøre likestilt foreldreskap og anerkjenne begge foreldre som viktige omsorgspersoner for barna. Så vi her samlet i dag for at vi skal også hedre Frode Thun, som en viktig debattant, eller ikke debattant det sånn sett, han altså en forsker og en skribent på et utrolig viktig tema. Det å gi råd til foreldre som sliter, eller foreldre som lurer på ting med samlivsbrudd, men det kan også være i parforholdet, det viktig at vi har en sånn stemme som du da. Du er uredd, og den spalten du har i Aftenposten, den vet jeg blir lest av mange. Du ikke redd for å gå i diskusjon med, til og med barneombudet, på viktige tema. Og jeg kan forsikre deg om at både spalten blir lest, og også de forskningsresultater som du viser til, mye nyere forskning enn mange andre, viktig i den, det arbeid som jeg gjør også med politikkutforming. For meg har det vært veldig viktig som statsråd å jobbe for forebygging. For jeg tror det at, eller ikke bare tror, jeg vet at vi kan med oss jobbe med både tidlig innsats og forebygging, så kan vi også avverge mange større konflikter som vi vet får konsekvenser for de barna som vokser opp i en familie som har store konflikter. Derfor har familievernkontoret og styrkingen av familievernkontorene vært en viktig bidrag for, som en viktig del av det arbeidet jeg har gjort. Og det har vi klart å få til. Så kan det godt være at det personer i denne salen i dag som ikke helt enige med at familievernet et godt sted å være. Vi jobber for at det skal komme flere menn som jobber på et familievernkontor, for det at vi vet at det også viktig for at menn skal kunne klare å føle at de får det rette opplevelsen på familievernkontoret. Men likevel vil jeg si at familievernkontoret en skjult skatt. Og jeg vet det at det mange familievernkontor, når de har fått telefonen fra foreldre som ønsker å jobbe for parforholdet, få råd og veiledning, så får de ofte beskjed om at det opp til 8-9 ukers ventetid. Og da sier de, da det for sent, da kan dere sende oss opp på en meklingstime. Og da får de beskjed om, ja, da kan dere komme om 14 dager. Og da tenker jeg, hva kunne vi gjort for å hjelpe det paret litt tidligere med å gitt dem både parterapi, gitt dem veiledning tidligere, så kanskje kunne du ha unngått også et samlivsbrudd. Men så vet vi det at et samlivsbrudd nødvendig for en del par. Og det ikke dermed sagt med å styrke familievernet at alle par skal holde sammen. Men det gjør inntrykk når jeg nå besøker familievernkontorene og sier at de har nå en stor pågang av par som ønsker terapi, som ønsker veiledning for å bli gode kjærester eller bli gode foreldre også for barna. Så vet vi det at det mye god oppdragelse i et godt samliv. Men så vet vi også det at det å være i et parforhold, det kan være altså noe av det verste, så det beste du har gjort, men det kan også være det verste. Det snakker jeg om av erfaring. Men jeg vet også hvor viktig det at foreldrene, når du kommer til samlivsbrudd, klarer å få gode råd og veiledninger til å bli gode foreldre etter at du har etter det samlivsbruddet. For det til det beste for de barna. Vi vet også at 7 av 10 foreldre trygge på sin egen foreldrerolle, men det ikke dermed sagt at det motsetning for det å søke hjelp. Og det noe av det som du en viktig bidragsyter til, Frode. Jeg sier Frode, de rådene som du gir, de blir lest av mange flere. Det kanskje de innrømmer at de leser det. Men det at som foreldre, som par, at du har en plass du kan skrive og få råd,
og de temaene du tar opp, de til hjelp for mange. Og jeg vil også si det, og ikke om det var du som sa det, eller om det var det forskningen, det familiesenterne i Danmark, som jeg vet at du også har god kontakt med, og du jobber vel der enkelte perioder, så sa veldig tydelig på at en håndsrekning til foreldrene, ja, det er også en gave til barna. Og derfor er det arbeidet med gode foreldre, eller hjelp til foreldrene, både før og etter samlivet, en viktig del av det forebyggende arbeidet som vi kan gjøre, og som også kan hindre at det blir utvikler seg til en konflikt. For en konflikt er det bare en taper, eller det er familien, og derfor er det viktig at vi har et stort fokus på dette arbeidet. Så skal jeg prøve å gjøre det jeg kan for å endre lovverket, med den muligheten jeg har gjort for å likestille foreldrene. Men det er likevel viktig at vi jobber sammen for at det der er gode veiledning og rådgivningstjeneste til foreldrene. Før jeg leser opp begrunnelsen for den prisen som du skal få lov til å motta i dag, så har jeg igjen lyst til å takke Foreningen To Foreldre for de viktige bidragsytere dere er til alle de høringene vi har. Når vi lagde familiemeldingen vår, som ble lansert på fredag, der forebygging er liksom en viktig del av familiemeldingen, men ikke minst at familiemeldingen er et verdidokument for å løfte opp familien som en verdi og en god byggestein i samfunnet. Det er 13 år siden vi har hatt en familiemelding til behandling i Stortinget, og jeg synes det er veldig glad for det arbeidet som vi har lagt ned, men også viktige innspill som er kommet fra foreningen. Dere er også en organisasjon som blir lyttet til, og det er jeg glad for at vi kan ha organisasjoner som er med og bidrar til å utforme politikk. Men i dag er det da Frode Thun som skal få den prisen som for tredje gang nå blir delt ut. Og begrunnelsen for prisen som er da gitt fra Foreningen To Foreldre er jo at du mottar denne hedersprisen på grunn av det fremdagende arbeidet som du gjør innenfor familieområdet og fokuset som du setter på å ivareta familiens messige bånd. Med den forskningen som du gjør og den dialogen med offentligheten over mange år, gjennom både kronikker og bøker, og som fagansvarlig for TV-serier, så har altså du bidratt til å belyse barns behov for trygge relasjoner til sine foreldre, uavhengig om foreldrene bor sammen. Eller om de bor sammen, eller den relasjonen som de har. Det at du er så aktiv i media, med å poengtere at hvis barn skal opprettholde god kontakt med begge foreldrene, så er det altså mindre risiko for både psykiske problemer. Vi vet at barn som har en trygg og god relasjon til begge foreldrene sine, uansett om de bor sammen eller ikke, de vet vi klarer seg godt. Derfor er jo barns stemme av det å lytte til barn. Og så blir jeg litt sånn frustrert når folk snakker om barns beste, utifra at det synspunktet at da er det bare den andre, ene part som skal være der. Men vi vet det at barn, de er like glad i begge foreldrene sine. Og det største ønsket barna har, det trenger ikke være at de skal flytte sammen, men det er at de skal være venner. Og da er det viktig at foreldrene får råd og god veiledning på å se barna i den situasjonen de er, og det er du med å bidra med. Du har pekt på viktigheten av at begge foreldre benytter seg av muligheten til fødselspermisjon, og at far også tar sin del i den foreldrepengeordningen og sin kvote, for å kunne knytte sterke bånd til barna sine i første stund. Og det er alle politiske partier enige om. Men det er liksom det akkurat som det stopper når det blir et samlivsbrudd. Men far er en like viktig del etter et samlivsbrudd som ved et lykkelig samliv. Utover det arbeidet som du har gjort i offentligheten, så vet jeg at Foreningen To Foreldre også er kjent med at du har vist stor velvilje til de mennesker eller personer som og har tatt kontakt med deg for å få råd i de problemstillingene som de står i. Og derfor er det med det arbeid som du har gjort, det at Foreningen To Foreldre gir
pris Hedersprisen for 2016 for det store engasjementet for å belyse at trygg og gode rammer for barn er viktig for at barn skal kunne vokse opp til å bli trygge mennesker når de blir voksne. Så det er med stor glede jeg har for den store anledningen å overrekke deg Foreningen To Foreldre sin hederspris for det viktige arbeidet som du gjør for foreldre og barn. Gratulerer. Skal vi se. Dere hører meg uansett med denne her eller ikke. Her er hedersprisen. Ja, så flott. Ja. Og så er det dette. Kan vi holde den sånn, så du får tatt bildene deres? Ja. Og så med dette, på hedersprisen, så fyller det et fint maleri. Ja, det var jo fantastisk. Ja, og det er av, du skal se meg, av Gøril, hva står det her? Bruaset Brein. Ja. Fantastisk. Og det handler om, det er å bli sett. Ja. Så igjen, hjertelig til lykke med prisen. Kanskje det skal bare stå der? Ja. Ja. Skal jeg si noen ord da, eller? Ja, det kan jeg si, Rune. Gjerne det. Skal vi slippe han til? Ja, jeg synes nok han skal få ord i dag. Ja. Jeg lurer på å høre der meg hvis jeg snakker uten den, eller? Program. Gjør det? Ok. Ja, først av alt, tusen takk. Tusen takk til Foreningen To Foreldre. Tusen takk til Solveig Horne, med de flotte ordene som du overbrakte, og kloke betraktningene omkring viktigheten av dette arbeidet. Rune ringte her for noen dager siden og sa dette da, så ble jeg både selvfølgelig overrasket, men jeg ble også ganske glad. Men så var jeg litt usikker på om Rune ble, var litt sånn, det hørtes ut som du ikke var helt sikker på om jeg hadde lyst til å ta imot. Og kanskje hvertfall du tenkte at da klistrer jeg meg for mye, eller dere for mye til, at jeg på en måte ikke blir så uavhengig som jeg som forsker skal være da. Men jeg tenker at som forsker så er man jo uavhengig, men det går jo an å dele synspunkt med interesseorganisasjoner. Og i dette tilfellet så har vi jo i det store og hele veldig sammenfallende interesser og sammenfallende oppfatninger om disse spørsmålene. Og det er jo sånn at jeg alltid er enig. Altså, jeg satt jo da i barnelovutvalget i 2007-2008. Da var det Sonja Cassidy som representerte F2F. Og vi var også enige i de fleste spørsmålene, men ikke alle spørsmålene. Så det har variert litt om vi er helt enige, eller nok så enige. Og den gangen da, i 2008, når jeg satt i at det er barnelovutvalget, og sist gang barneloven ble forandret altså, så var jo spørsmålet oppe om skal man ha delt omsorg eller delt bosted som utgangspunkt. Og da var det ganske grundige diskusjoner i utvalget, og jeg, sammen med flertallet, falt ned på den beslutningen om at nei, det bør vi ikke ha. Da var det faktisk bare F2F som sto alene for det synspunktet om at vi burde ha en slags preferanse, eller det som et utgangspunkt for barneloven. Og det ble jo ikke vedtatt. Men siden den gang så har jeg på en måte endret litt oppfatning om det, eller en god del. Og grunnen til det jeg tenkte jeg skulle redegjøre litt for nå. Fordi at det har skjedd ganske mye på disse åtte årene siden den forrige barneloven ble endret, eller vi satt i dette barnelovutvalget. Og hva har skjedd? Jo, det har for det første blitt stadig vanligere med delt bosted. Det har vært en stor vekst i antallet foreldre som velger den ordningen. Og det kom blant annet godt frem i en undersøkelse som ble lagt frem nå, bare for noen par måneder siden, hvor man sammenlignet da antallet som valgte dette i 2004 og 2012 i den perioden.
Så det er godt dokumentert at det har blitt en vekst. Og det er jo også noe vi ser når vi bare ser rundt oss, eller snakker med folk vi kjenner og sånt. Altså det er etter hvert blitt mer og mer normen at man velger delt bosted. Samtidig er det også stadig nye undersøkelser som viser at barn som lever under delt bosted, at de kommer bedre ut, de kommer like godt ut, eller helst bedre ut enn de som bor hovedsakelig med mor, eller eventuelt med far. Det fantes jo allerede når vi satt i det utvalget, altså denne Bausermann-artikkelen, som sikkert mange har hørt om, en sånn meta-analyse som oppsummerte forskningen frem til 2003, den så jo allerede da at det var en ikke sterk effekt, men tross alt en ganske konsistent effekt ved at de som hadde delt omsorg, eller joint physical custody, kom bedre ut enn de som ikke hadde det. Men så kunne man innvende mot den at de som den gangen, altså frem til 2003, valgte delt omsorg, at det var kanskje superforeldre, eller i hvert fall foreldre som var veldig ressurssterke og veldig gode venner. Men etter hvert som årene har gått, og det har kommet stadig nye rapporter, ikke minst fra Sverige, som er et land som er lett å sammenligne oss med på alle mulige måter, så har det bare de siste årene kommet opp til 8-9 undersøkelser fra Sverige, ulike utvalg, som igjen finner de samme resultatene. Altså at de som bor med begge foreldrene, eller har en delt omsorgsløsning, at de kommer jevnt over litt bedre ut, og noen ganger også ganske mye bedre ut faktisk, enn de som har en vanlig bor hos mor eller bor hos far. Ja. Dessuten er det også kommet mange nye, eller flere nye undersøkelser i senere årene, som viser at de som ikke har kontakt, eller som har veldig lite kontakt med den de ikke bor sammen med, og som regel er det da snakk om far. De som da har lite kontakt med far, de kommer spesielt dårlig ut. Der har vi også undersøkelser fra Danmark og fra Sverige, som godt dokumenterer det, og fra Norge også, blant annet fra Universitetet i Bergen, som viser, og dette er undersøkelser som har kommet nå i 2012, 2013 og så videre. Interessant nok i den debatten som har vært, som kanskje noen av dere har fått med dere i, så var det en dansk representant fra SFI, Sosialforskningsinstituttet, som trakk frem at, eller som på en måte stilte seg litt sånn undrende til min bruk av deres data da. Og da kan jeg bare si at det er jo veldig rart, fordi at de dataene er veldig tydelige. Veldig tydelige i retning av at de barna som har lite kontakt begrenset samvær, de har betydelig høyere andel av psykiske problemer enn de som har et utvidet samvær, eller eventuelt delt omsorg. Faktisk i noen aldersgrupper, de ser på 7-åringer, 11-åringer og 15-åringer, og for 7-åringene og 11-åringene så er det faktisk en dobbelt så høy andel med psykosociale eller psykiske problemer blant de som har veldig lite samvær, i forhold til de som har utvidet samvær eller delt omsorg. Så det er ganske sterke sammenhenger ute og går i flere av disse undersøkelsene. Så har det også kommet undersøkelser, for det var jo selvfølgelig også et tema som vi diskuterte når vi da satt i barnelovsutvalget, det er at ok, det finnes etter hvert en del undersøkelser, og det gjorde du jo som sagt den gangen også, men veldig lite om de minste barna. Og hvis man skulle legge på en måte delt bosted som utgangspunkt, hva da med de minste barna, de som er 0 år, 1 år, 2 år, 3 år og så videre. Og det var det ikke mye undersøkelser for. I hvert fall var det få av oss som hadde noe særlig god oversikt over det. Så vi sa hele tiden at ja, det finnes ikke så mange undersøkelser. Og det, her må vi bruke tilknytningsteori. Men nå har det etter hvert kommet en god del av den typen undersøkelser også. Og mange av dere har sikkert hørt om den såkalte Warshak-rapporten som kom i 2014, som oppsummerer både den forskningsmessige biten som tar for seg da små barn som har overnatting sammen, da er ikke det først og fremst delt omsorg, for det er ikke så mange som har det, men som har da litt eller en del overnatting sammen hos den de da ikke bor primært med, som redegjør for den forskningen, men også for disse teoretiske antakelsene som ligger til grunn ut fra tilknytningsteori.
Og som veldig tydelig sier at det er ikke noe grunnlag for å si at barn under 3 år ikke kan ha delt omsorg. Og så kaller de det for en konsensusrapport. Og så er det 111 internasjonale eksperter som understreker, eller som underskriver dette og sier at dette er forskningsfronten i dag. Når vi går inn og ser på forskningen og gjør det veldig grundig, så er det ikke noe grunnlag for å si at det er noe magisk grense eller noe kritisk grense under 3 år. Barn ned til hva de er født, kan de knytte seg til mor og far under forutsetning at mor og far er der når de blir født og har en noenlunde tilstedeværelse i barnets liv. Og det viktigste er å bevare og konsolidere den tilknytningen som de utvikler til både mor og far, mer enn at man skal hegne om at det, liksom den ene grunnleggende eller primæromsorgspersonen skal beskyttes. Hele den tankegangen om det som monotropi, altså dette at barn knytter seg primært til en person, og da særlig mor, tenker man, at det er sånn hierarki. Det er ikke noe empirisk grunnlag for det heller, når man går inn og så ser på forskningen. Barn knytter seg til mor og far og folk i barnehagen osv. Altså, man knytter seg til mange, og de har ulike tilknytningsfunksjoner. Slik at, og det viktigste igjen er dette at barn ikke skal miste kontakten med en av foreldrene. Og det gjør man ofte dessverre, eller i hvert fall oftere, hvis man på en måte blir stilt ut på sidelinjen og får en sånn underordnet rolle i barnets liv, i forhold til hvis man er aktiv og til stede der, helt fra barnet er født. Så hvorfor er da delt bosted bedre for barn? Hva som gjør at forskningen nå mer og mer tydelig viser at det er de som vokser opp med en eller annen form for delt bolig, eller likestilt foreldreskap, at de kommer best ut. Og hvorfor gjør de det? Sannsynligvis er det 2 forklaringer. Og det ene er at det er konfliktdempende. I hvert fall finnes det undersøkelser som viser at der man har fulgt foreldrene over tid, og som viser at de foreldrene som blir enige om delt bosted, der synker konfliktnivået over tid. De som ikke blir enige om det, der er konflikten mer stabilt, eller i noen tilfeller også økende. Dette er blant annet vist i en undersøkelse i Norge. Det betyr jo ikke at det alltid er konfliktdempende, men man må hele tiden sammenligne de som da har den ene typen løsning, eller bosted, og de som da har den andre typen. For det som på en måte motstanderne, hvis vi kan kalle det for det, trekker frem, det er at ja, men vi vet jo at det er mange barn som lever i delt bosted som klager og sier at det er stress. Ja, det er det. Det er klart det. Men det er jo veldig mange som ikke har den ordningen, som synes at det er alt for lite tid med den andre forelderen. Eller synes det er mer stress å skulle annenhver helg og en gang midt i uken og alt det der. Sånn at her, hvis man går inn og ser på den forskningen mer sånn nøkternt og åpent, så er det ganske tydelig at konfliktnivået, eller i hvert fall mye, mye som tyder på det, og mye belegg for at konfliktnivået dempes. Og det andre viktige poenget, det er jo altså at når man har delt bosted, delt omsorg eller et likeverdig foreldreskap, så er det større sannsynlighet for at far, for det er jo far som regel som blir marginalisert, at han fortsetter å være en aktiv og tilstedeværende omsorgsperson for dette barnet etter hvert som barnet vokser til over tid. Motsatt, de foreldrene som blir på en måte satt litt på sidelinjen, de vil også mer eller mindre forsvinne ut eller bli værende der ute på sidelinjen. Og barnet frarøves da muligheten til å ha 2 nære relasjoner til begge foreldrene. Og som Solveig Horne var inne på, det er jo interessant altså at man når foreldrene er gift, så er jo alle partier opptatt av at her må man gjøre sånn at begge foreldrene er med, og man skal dele fødselspermisjon og så videre. Men straks de ikke bor sammen, så trer det i kraft en slags morspresumsjon. I hvert fall i praksis kan man ofte oppfatte det detalj. Så spørsmålet er, altså, hva bygger motstand da? Altså, hvorfor, når forskningen etter hvert begynner å bli såpass tydelig som den er,
Hva er det som gjør at likevel det er så vanskelig å få folk innenfor familievernet, for eksempel? Du trekker frem familievernet, og jeg er helt enig, de gjør en kjempegod jobb. Men de er ganske sta også på disse tingene her også. Jeg er mye ute og snakker med dem, og de har fasttømret oppfatninger altså. Mange av de dessverre. Og hva er det som gjør at de har det? Jeg prøver å reflektere litt rundt det. Jeg tror det er mange ting som gjør at folk, altså både familievernet, men også foreldre som skal skille seg. Mange mødre som da sier, nei, det skal jeg i hvert fall ikke ha. Men også politiske partier, og vi har nettopp hatt et landsmøte, eller overvært et landsmøte i Venstre, som da sa at nei, her skal det ikke være noe 50-50 eller noen sånne løsninger. Og jeg tror at en grunn til det er uvitenhet, at man rett og slett ikke vet om denne forskningen. Til tross for at jeg og mange andre har bidratt til å gjøre den forskningen kjent. Men det er ganske mange, og selv når jeg er ute og snakker til folk i familievernet, som presumptivt burde være spesialister på området, så er det knapt nok noen som har hørt om Warshak-rapporten. De har ikke hørt om Bausermann sin meta-analyse. De har knapt nok hørt om noen av disse studiene. Altså. De leser rett og slett ikke forskningslitteratur. Og når jeg kommer der og forteller dem det, så blir de indignert. For jeg forteller dem noe de ikke vet. Så, altså det er å balansere den der formidlingen der til folk som har gjort seg opp meninger, det er faktisk ganske utfordrende. Men heldigvis, noen er jo mottagelig og åpen og sånt. Og da blir det jo også mer nysgjerrig og mer begynner å tenke, ja, kanskje har vi vært litt for fastlåst i våre posisjoner. Men uvitenhet tror jeg er en grunnleggende faktor. Og så er det noen myter. Helt opplagt noen myter. En av de mytene, i hvert fall slik som jeg tenker om det, det er at delt bosted ikke trenger å være 50-50, altså en sånn rigid greie at nå skal man være 50 der og 50 der. Jeg tenker i min optikk så er delt bosted det at foreldre er likestilt. De har den samme rollen i barnets liv, men så må man finne, hva skal vi si, smidige ordninger som passer med barnets situasjon og ønsker og sånt. Og i amerikansk litteratur for eksempel så snakker man da om joint physical custody mellom 35% og 65%. Jeg tror vi skal ha, eller jeg tenker i hvert fall det for min del, at vi skal være litt sånn smidige på det begrepet. Det andre myten, det er at delt omsorg, eller delt bosted, bare går når foreldrene er veldig gode venner. Det er bare en myte. Og det er også noe av det som kommer frem i den undersøkelsen som Kitterød, altså disse her folkene som sammenlignet hvor mange er som har det i 2004 og 2012. Det de ser da er altså at de som har begynt å vende seg til, eller begynt å gjøre bruk av delt bosted nå i de senere årene, der er det ganske mange som har konflikter, eller relativt konfliktfylte forhold. Ikke nødvendigvis at de kriger, men de er ikke bestevenner, for å si sånn. Og likevel, de fleste av de sier at de er fornøyd med denne ordningen. Så det er ikke slik at man må være så spesielt gode venner eller spesielt samarbeidsvillig for å få det til å fungere. Man må ha respekt for at, ok, her er vi to foreldre, vi er ikke alltid enige. Det er søren ikke heller når man bor sammen. Er det sant? Eller når den ene har den daglige omsorgen, den andre er sånn samværforeldre. Man er ikke alltid enige da heller. Det samme gjelder når man har delt bosted. Man er ikke alltid enig, og man kan være ganske uenig og kanskje litt sure på hverandre. Men de fleste finner ut av det, og de fleste synes at dette fungerer tross alt ganske bra. Og vi vet at barna synes det også, i de aller fleste tilfeller. Og så er det en annen myte, og det er at barnas stemme ikke skal liksom gjelde når, hvis man har delt bosted. Det er jo ikke riktig. Det er klart at barnas stemme, i hvert fall igjen i min oppfatning, så skal barnets stemme telle. Hvis det er et barn som kommer opp i 13-14 års alderen og har lyst til å bo mer hos mor eller har lyst til å bo mer hos far, så bør det få lov til det. Men under forutsetning at de foreldrene i utgangspunktet er like godt skikket til å ta seg av dette barnet og like har den samme ansvar og rollen i barnets liv. Og det tror jeg også at hvis foreldre opplever at ok, vi er likestilt, og om du flytter og bor litt mer, eller om du bor litt mer hos mor en periode, så har ikke jeg noe å frykte for at hun skal dra av gårde og flytte av gårde. Men det er jo situasjonen i dag. Sant?
Hvis barnet da sier at ja, men nå vil jeg bo mer hos mor, så naturlig nok vil far være engstelig for det, fordi at det kan bety, det kan være første skritt til mor drar og går med det barnet, og det kan ingen stoppe hvis hun vil, og hvis hun har den daglige omsorgen. Så jeg tror mye av de konfliktene handler også om det der, om frykten for å miste posisjon, frykten for å bli marginalisert, og den frykten er berettiget i mange tilfeller. Og så er den siste myten som jeg skal nevne, det er sikkert mange, men jeg kan ikke gå så veldig dypt ned, men det er jo dette at du har på den ene siden barnets beste, og så er det på den andre siden likestillingsbehov. Altså man setter dette opp mot hverandre. Så disse som da er for barneloven slik som den er nå, de snakker om barnets beste, og sånne som F2F og barneministeren snakker om likestilling. Men her tenker man ikke på barnets beste. Det var jo det som var eksplisitt budskapet i barneombudet sin kritikk mot meg da. Overse barna. Det var en myte. Altså, det er jo barnet som ligger i bunnen her. Det er jo barnet som har best av at foreldrene samarbeider, og at det har kontakt og muligheten til å ha en nær kontakt med begge foreldrene. Og dette siste, det har jo med på en måte en sånn diskurs som går. Altså, hvor på noen har på en måte klart å knabbe sannheten her, og si at det vi holder på med, det er, altså, disse her barneombudene og den gjengen, det er, vi jobber for barnets beste. Vi er opptatt av barnets beste. Og dere andre, dere bare tenker på dere selv, eller tenker på å mele fedrenes kake, eller hva det nå er for noe. Så. Men det er blitt en sånn diskurs som er ganske preger på en måte oppfatningen til veldig mange, som gjør at det er vanskelig å trenge gjennom med argumenter om litteratur eller forskning som går mot det, sånne oppfatninger. Og så ligger det en morspresumpsjon, altså at mor er best egnet, og særlig overfor de minste. Den ligger der mer eller mindre eksplisitt hos veldig mange. Dette primært tilknytningsbegrepet, sant? Det var jo nettopp det som Abid Raja trakk frem. Her må barnet være hos sin primære omsorgsperson. Barn har jo ikke noen primære omsorgsperson i utgangspunktet. De knytter seg til de som er rundt dem, og som er der for barn. Og kjønnskamp, tror jeg også ligger noen ganger. Dette er den arena hvor kvinner på en måte dominerer. Sant? Og den hegner jo, men det er jo for, i og for seg forståelig. Men det er jo ikke for barnets beste, i hvert fall. I hvert fall ikke ut fra det vi kan, hvordan vi kan tolke forskningen så langt. Så hva kan vi forvente hvis dere får gjennom en likestilling, eller sidestilling av foreldrenes rolle etter samlivsbrudd? Jo, jeg tror det vi først og fremst, eller helt opplagt vil se, er jo at det blir vekst i antall foreldre som har en sånn ordning. Akkurat som når felles foreldreansvar ble en realitet, så har jo etter hvert alle fått det, eller nesten alle har det i hvert fall, veldig, veldig mange har det. Og det er ikke noe som man stiller noen sånn kritiske spørsmål om. Sånn at dette vil bli mer en norm, og jeg tenker at en normgivende funksjon er viktig. Akkurat som jeg har pekt på noen ganger, altså at det var mye motstand mot røykeloven i sin tid. Sant? Men i dag er det vel ingen som vil tilbake til at vi skal røyke på offentlige plasser. Sånn at en lov har faktisk en ganske viktig sånn normgivende, oppdragende funksjon. Det tenker jeg at barneloven også kan få, hvis man da får en likestilling mellom foreldrene. Men så vil det selvfølgelig bli noen saker hvor da en mor vil nekte, med eller uten god grunn, at det skal være sånn. Så det vil bli noen konflikter som kanskje ikke er der i dag. Men på den andre siden så vil det være mange av de konfliktene som er der i dag som vil forsvinne, eller som ikke vil ha samme grunnlag. Nemlig fedre som da må gå til kamp, eller til retten, for å kjempe for en likeverdig posisjon overfor barna, hvor mor nærmest, hvis hun har den daglige omsorgen, og det har jo de fleste mødre nå, hvis de ikke er delt omsorg, så kan hun på en måte bare definere og si at nei, nå flytter jeg, nå drar jeg. Så
vi vil antagelig unngå noen av de konfliktene som vi ser i dag. Og sannsynligvis, men her beveger vi oss inn på et landskap som ingen av oss vet konklusjonen på, men sannsynligvis vil vi ha noenlunde de samme konfliktene, eller like mange konflikter. For det viser undersøkelser fra mange land. Uansett hvordan lovverket er, så ser det ut at rundt om 10-15% av foreldrene, de blir fanget i mer eller mindre kroniske konflikter. Og det handler kanskje om at ene partene, eller kanskje til og med begge partene, har en personlig struktur eller konstitusjon som gjør at det er veldig vanskelig å finne løsninger. Altså. Det er nok med en person kan lage en veldig ødeleggende konflikt. Og det ser ut til å være sånn 10-15% omtrent. Men så sitter vi igjen da med 85-90% som ikke er sånn. Som er velfungerende og rasjonelle mennesker og foreldre som har helt gode forutsetninger for å ivareta omsorgen for barnet, også når foreldrene ikke bor sammen. Og det er de loven må gjelde for. Og da vil, blant de, er det i dag, det er jo ikke mer enn ca. 30% som har delt bosted. Så jeg vil si altså at det er 60%, hvorav de aller fleste er velfungerende, som altså utmerket godt kunne hatt det. Og grunnen til at de ikke har det, er antagelig i mange tilfeller fordi at mor ikke ønsker det. Eller de kommer på familievennkontoret og får høre at nei, vi anbefaler ikke barn under 3 år å ha delt omsorg. Hvis vi får en lov som åpner opp for dette, så vil mange av de si at ok, hvis det står i loven, så gjør vi det sånn da. Det går sikkert greit det. Og erfaringen, forskningen, viser at det går faktisk greit så lenge foreldrene føler at dette er en rimelig ordning. Vi har vært derfor for barna når vi bodde sammen. Hvorfor i all verden skal ikke vi har den samme rollen nå når vi går fra hverandre. Vi er jo begge to skikket til dette. Og barna, ikke minst, er knyttet til oss begge to. Så det tenker jeg vi vil se, og vi vil da se flere barn som har bedre og mer regelmessig kontakt med begge foreldrene. Og det tyder forskningen på at det er bra. Det reduserer risikoen for at noen skilsmissebarn utvikler seg dårlig og får problemer. Og det må være det viktigste. At vi unngår at skilsmisse blir en større risikofaktor enn det trenger å være. Det var sånn noenlunde det jeg hadde tenkt å si. Med de ordene så vil jeg bare igjen takke for prisen. Jeg setter veldig stor pris på det. Og føler meg både beæret og glad for at jeg fikk den. Vi kommer her og deler liksom disse betraktningene med dere. Så takk for oppmerksomheten, og takk for prisen.